Da skal jeg fikse neglene mine. Jeg må jo det. Jeg har fikset de til delfinalen også, men nå er jo det i stund siden, så jeg må liksom fikse litt til. jeg har liksom begynt med det litt i det siste. Det er veldig fint da. Men så må du jo holde det også da. Plutselig skal jeg spille gitar, og da må jeg bare file det ned igjen. Så. Skal vi se hva slags farge tenker du å ha på det etterpå? Farge? Det hadde vært fint med litt glitter, kanskje? Kanskje de der da, for de ligner på de som jeg har på tærne også. Du har på tærne også? Ja. Jeg har sånn åpen tå, nemlig. En åpen tå. Ja, sånn. Du må ikke ha fine neller der også. Men jeg så faktisk det fra delfinalen at det... Folk hadde tatt bilder av alt mulig kjempenærme. De tærne og viste der de på noen bilder. Så måtte jeg bare gå på pedikyr med en gang. Hva har du gjort de siste ukene for å lade opp? Jeg har egentlig bare prøvd å slippe av og tenke på litt annet. Jeg har gjort noen spilljobber og selvfølgelig tenkt litt på hva jeg skal forbedre. Jeg har vært hos sangpedagogen min. Hva sa hun? Ja, det er en mann. Han har doktorgrad i populærmusikksang og er Carola sin sangpedagog. Så han kjenner dette gamet her. Han så på oppdraget og var veldig fornøyd. Han sa at han kunne høre at jeg fikk litt lite pust. Og det var jo sant, for beltet på kjolen min var veldig trangt. Så det har vi gjort litt med da. At jeg løsner litt på beltet på kjolen og tenker at det skal gjøre en enda bedre sangprestasjon. Men kjolen blir den samme? Kjolen blir den samme, ja. Jeg synes jeg fikk så veldig mye oppmerksomhet på den, så jeg kunne liksom ikke droppe den. Da tror jeg ikke jeg hadde skuffet noen. veldig mye oppmerksomhet på det som var inne i kjolen også? Ja, det var vel heller det. Det var vel mangel på stoff på kjolen som gjorde at det ble oppmerksomhet. Men det er jo det som er Grand Prix da, at man bruker de virkemidler man har, og om det er sangen eller kjolen, eller... Uno, eller hva det nå er. Bare man får litt... at det blir litt show, da. Og så var det det som gjorde utslaget, var at mormor syntes at jeg var veldig fin. Og da tenkte jeg, ja, hvis mormor syntes jeg var fin, da kan det jo ikke ha vært for drøyt. Stresser du over konkurranseaspektet på lørdag? Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Altså, I delfinalen så synes jeg liksom de der duellene i siste sjansen sånn, virker litt skumle. Og synes jeg det hadde vært litt leit å bare gå rett ut for eksempel fra delfinalen. Men å komme til finalen var så kjekt, og synes det er så kjekt å være inkludert. Jeg føler at det er en seier. Så akkurat konkurranseaspektet er ikke så nøye nå, altså. For nå føler jeg man har kommet dit at jeg har fått så mye positivt ut av dette allerede. Ja. Og så veldig mye spilljobber frem gjennom, og så gode kontakter, at dette er strålende. Nå skal jeg i gang med å jobbe med resten av plader mi, og så jeg er så fornøyd med alt, at jeg kan egentlig ikke tenke meg at utfallet skal ha så veldig mye å si, faktisk. Nå ble det farge nummer 27, som er liksom litt rosa, med litt sånn fint glitter i. Det tror jeg blir veldig bra. Jeg tenker jeg har så veldig mye effekter fra før. Med gitar og kjole og smykker og lobotan og sko. Så jeg tenkte det var kanskje litt smart å ikke ta fullstendig av på neglene i tillegg. Farlig å vende seg på det her, Anne. Ja, ikke sant? Plutselig så begynner man bare å skal være popstar på hele tid. Bare, hvor er hun som fikser neglene mine hen, man tror? Er det noen gang man skal ha popstjerne-feeling, så er det jo når man skal være med i Grand Prix, altså. Synge i Spektrum. Tusen takk skal du ha. Det var nydelig. Var ikke det fint vel? Strålende vakre negler til Grand Prix. Det ble kjempefint. Jeg gleder meg. Jeg skal stå og holde mikrofonen sånn. Skal de vise oss om på skjermen. Skal få meg en gang.